Hei, jeg heter Runar Kabbe, jobber på Nordisk Fiskeutstyr. Vi har for sesongen 20 fått inn nye Patagonia-varer. Vi skal snakke litt om to av toppmodellene. Det det som heter Swift Current Expedition og Swift Current Expedition Zip, som mer uten glidelås. De tar over da for Rio Gallegos bukser, som har vært en stund på markedet nå. Vi tar også med oss i samme slengen den nye SST-jakken. Den har jo på en måte vært lenge på markedet, men den har fått en ny kul farge. Rivers Holt har fått en ny kul farge, også vært på markedet mange år. Og ikke minst denne skoene, som vi har testet over en stund nå, er svært fornøyd med. Så vi skal gå innom litt detaljer. Håper du følger oss. Her har du da Swift Current Expedition, vanlig. Og så har du Expedition med Zip. Hvor du har en YKK vanntett glidelås. Heldigvis, i og med at det nye bukser, da, så har de heldigvis da beholdt de geniale løsningene. Som for eksempel man åpner opp to spenner og kan heve og senke buksa. Veldig ok når du skal pisse, egentlig. De har også en innerlomme på hver side, som jeg synes veldig praktisk. Når jeg fisker tidlig morgen på Habor, for eksempel, hvor jeg har med meg veldig lite, har jeg en flueboks, og så har jeg en termos, en halv liters termos i den andre lomma. Veldig praktisk. De har fortsatt glidelåsen. Den har blitt litt grann større. Glidelåsen på Zip-modellen har vertikale lommer, da. På vanlig Swift Current så har de da også en vertikal lomme. Der har de da tilsatt en glidelås. Det var det ikke før på Rio Gallegos, men der har de nå en glidelås. Som jeg synes ganske smart, for da kan legge ting inni der uten at det da faller ut. Så det også en liten sånn, det den lomme her er en vannavisende lomme, men de har lagt på en liten brett, sånn at selv om glidelåsen er lagt, så skal det komme minimalt med vann inn hvis man vader dypt. Videre så har du et vadebelte, som de alltid har hatt, men nå har de kuttet ut neopren helt. Nå er det bare en liten strekk bakerst på vadebeltet. Sånn som der. Når et vadebelte i neopren blir helt vått, så synes jeg at det strekker seg litt, så man må etterstramme litt for at det skal føles behagelig. Nå gjør det ikke det. Nå er det bare en liten strekk, sånn at det holder seg teit hele tiden. De har også fått polstra stropper. Sånn at det behageligere å ha på seg over skulderpartiet. Den delen bak her, som for så vidt samme som her, som var på Rio Gallegos, den nå borte. Den merket man litt hvis man satt i bilen med vaderne på, så kunne man kjenne at man satt inntil setet i bilen, at man kjente den i ryggen. Nå den borte. Den kommer seg opp selv når man tar opp buksa, da. Så har de kuttet ut stramminga på skulderstroppene. Der hadde du et neoprenstropp som man da etterstrammet. Over tid synes jeg at man måtte etterstramme litt, fordi de falt litt ned. Nå er det gjort om med hvor du da tar ut den. Det en liten hempe her, og så setter du den bare inn der du vil ha den, i forhold til hvor lite eller mye tøy du har på deg. Og da sitter den der. Genialt. På den nye metervare på Patagonia Swift Current, sømmene er gjort om. De går ikke samme vei som sist. De er dobbeltteipet. I skrittet så har det vært fem sømmer som møter hverandre. Det blir som veier inn i en rundkjøring. Nå har de tatt bort to av de, så nå er det bare tre igjen. Det betyr at det da blir mindre stress på sømmer i skrittet. For skrittet er et sted hvor det blir litt stress, i og med at det blir gåing og gnissing og sånn. Så det er til det bedre. På
på Grevelgardsen så har du et slitlag der. For det også ting som man kan gnisse mot hverandre når man går. Også smart. Så har du sokken, og det litt spesielt. Fordi neoprensokken kuttet ut. Neopren et veldig dårlig miljøstoff, som gjør at Patagonia har kuttet det helt ut. Nå har de laget sokkene i noe de kaller for Julex. Det en sånn gummibasert masse som de tapper ut fra et tre. Og det treet dør ikke. Det kan man gå tilbake og tappe ny masse eller etter en 2-3 år. Så det er ikke noe tre som dør og sånne ting da. Så de lager da sokken av den gummibaserte massen. Og i praksis så betyr det egentlig ingenting, fordi den buksa som jeg har på meg her nå, den har jeg brukt siden midten av september. Og jeg merker ikke noe forskjell på neoprenfoten versus den Ulex-foten. Sokken har også fortsatt den innvendige laget med tynt lag med ull, som gjør at, spesielt under kalde forhold, at det isolerer litt. Samtidig som jeg opplever at det en god komfort også. I neoprensokken eller Julex-sokken så puster det ikke uansett. Der blir man litt fuktig, men jeg blir ikke noe mer fuktig selv om det tynne laget der. Jeg bare opplever det som en god komfort egentlig. Og i og med at jeg fisker sjøret og sånn i kalde vann, så opplever jeg bare som en positiv ting da. Så det en veldig spennende bukse. Den fin å se på. Det kule farver. Det viktigste jo at den holder tett, og det kommer den her til å gjøre. Det kommer til å bli en veldig bra bukse å bruke. Puster veldig bra. Har vannavisende stoff som holder veldig lenge. Når buksa helt ny, så preller jo bare vannet av. Etter hvert så blir det vasket bort. Men det de har innsatt med, det holder veldig lenge. Men igjen, det også viktig å imprenere buksa på nytt, da, kanskje en gang i år for eksempel. Litt avhengig av hvor mye du bruker den. Også veldig greit å skylle i ferskvann hvis du har brukt den i saltvann. Det bare en sånn en god regel å gjøre. Det gjør man jo med stenger og sneller også. Det gjelder også vadere. Så vi veldig spent på disse modellene, så nå har jeg brukt den her siden midten av september, som sagt, så den har vært eksemplarisk og fungert veldig bra. Hei igjen, jeg Runar Kabbe fra Nordisk Fiskeutstyr. Vi skal se litt på den nye Patagonia SST-jakka. Den er for så vidt ikke ny, der SST kom på markedet første gang på 1990-tallet, satt egentlig en standard for vadejakker, hvordan de skulle se ut og hvordan de skulle fungere. Frem til i dag så har jo SST blitt modernisert i form av nye stoffer og sånn, så vi skal se litt på detaljer da egentlig. SST har borrelås lommer, utenpåliggende lommer, mens Rivus Holt har glidelås og vertikale lommer, så har SST borrelås lommer, en på hver side. Du har en piangholder, krokløsner, som sitter inn en hempe og fester oppe, så den henger veldig greit og lite i veien. Stramminger i livet. Gode stramminger på håndleddet. De har blitt litt bredere enn forrige modell, så de har blitt da enda bedre faktisk. Det en trelags jakke, som betyr at den veldig lett. Den veier 470 gram, men det betyr ikke at den ikke tåler vann og vind og den slags. Den tåler alt av vær. En skikkelig solid jakke og veldig behagelig å ha på seg. Så den nye fargen, Smolder Blue. Den egentlig ganske fin å se på. Det viktigste jo at jakka fungerer som den skal, og det kan jeg garantere at den gjør. Så at den fin i tillegg, det gjør jo absolutt ikke noe. Vi på Nordisk Fiskestyr har hatt mulighet til å teste Danner-sko over en god periode nå. Danner eller Patagonia Danner, altså Danner blir laget i USA. Og
blir da håndlaget. Og tanken bak det at skoene skal kunne repareres hvis noe skjer. Det ordentlig skinn, skikkelig tjukk skinn. Og tanken å både kunne skifte såler og fikse skoene hvis noe skjer. Og det jo et miljø, et miljøaspekt da. Og det litt Patagonia, miljøet foran alt annet egentlig. Så det synes vi en veldig fin tanke. Så tenker man kanskje at hvorfor skal jeg gi 5,5-6000 kroner for noen vadesko? Men tanken her jo at de skal vare så lenge at hvis du kjøper et par vadesko til 2,5-3000 kroner og de varer to sesonger og skal kjøpe et nyttet, så du jo oppe på Patagonia sko med en gang. Og jeg tenker at de her skal vare mye lenger enn det. Denner kommer i tre utgaver. Revisolt, som jeg har her, som jeg har støds på. De støtsa som følger med, det sånne stålstøts. Og de synes vi fungerer veldig dårlig. Vi har jo fått prøvd det her over tid. Så vi på Nordisk Fisketur, vi leverer med tungstenstøts med de skoene. Og det funker helt utmerket til mitt kystfiske og griper veldig bra på de fleste underlag. De kommer også med en litt kraftigere sko som kommer med filt. Og de kommer også med en alu foottractor med alu skinner under som også griper fantastisk bra. Så det sko vi har fått testa og veldig, veldig fornøyd med. En annen fin ting at på listene så man bør ikke stramme hvert eneste punkt, men man strammer listene så klarer man å stramme hele skoen på en gang. Ganske behagelig egentlig. Og de sitter veldig godt på foten og gir god støtte. Så det virkelig noen sko å tenke litt på.